Velkommen. Takk for det. Takk for at du kunne komme. Hei. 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 Tusen hjertelig takk. Bare hyggelig. Gleder deg på min side. Jeg hilser sånn, jeg. Ok. Ja. Og velkommen til Sylvi Listhaug og Fahad Qureshi. Takk. Før vi begynner, dere må ta opp en ting. For to minutter siden så møttes dere i dette studio. Dere tok hverandre ikke i hånda, men du fikk en blomsterkvast, Sylvi. Fortell hva som skjedde. Det var jo veldig hyggelig å få blomster, men det klart i Norge, det som vanlig når vi treffer hverandre, det jo håndhilse, og det registrerte jeg at du ikke ønsket å gjøre, og jeg har ikke fått noen forklaring på hvorfor det. Qureshi, kan du fortelle hva som skjedde? Jeg helt enig med deg. I norsk sammenheng så det veldig vanlig å håndhilse på hverandre, og nettopp derfor, på grunn av religiøse årsaker, så foretrekker jeg også håndhilse på denne måten, og så for å gjøre opp for det, så hadde jeg tatt med blomster for å vise at jeg faktisk setter pris på deg og verdsetter deg som et menneske.